Otto er sponset av Kjæralin, Ledemann, Ottos favoritt, Kortek laminatgulv. Lunsj, her sitter gutta og koser seg. Det god stemning her, eller gutta? Ja, godt med litt mat, eller? Omrette serpinger. Nå skal det være matro. Matro, ja. Skå, Imsdal. Reklame. Ja, det blir reklame. Vi er ikke sponset av Imsdal, men det det gøy å si da. Imsdal. Nei, nå må vi få litt mat. Det viktig. Ja. Er vi se? Oh, nice. Skal du sitte her? Mark? Jeg har sett små bitt råd. Ja, jeg er litt råd. Hallo? Martin, kom og si hei! Er du her? Hallo, hallo. Takk for sist. Ja, det er bra. Ja, vi må følge med litt. Ja. Ja, vi har jo en plan egentlig at vi bare skjærer spor i et katt med skina. Så hvis du begynner med det. Ja. Og så får lagt dette ned, så vi er så å si ferdig før du har egentlig nesten pakket ut. Ja. Så fort går det her. For nå er jeg blitt elektriker. Og da går det unna. Er det helt faktisk? Er det litt av ferdig? Sier du det? Er det altså, faktisk? Er det faktisk? Ja, det er det. Men du har en måte som ordrer seg. Nei, jeg har vært sånn. Ja. Du bare gjør det. Gikk jeg så på. Nei. Fy meg, du har jobbet! Han er lua, han har jobbet mens jeg pratet det! Jeg er litt på etterskudd nå! Det som skjer nå, folkens, er at det er Magne og skal... Han lager et spor i undergulvet her, sånn. Rett og slett for å få den kabelen fra Lunos ventilasjon. Rett ned og under gulvet bortover sånn, og så når alt dette blir dekket selvfølgelig da med parkett eller med laminatgulv på toppen av det her. Så det er ingen som ser det her i det da, men det er et superfint triks. Det som skal gå her er jo da, er ikke en lavspenskabel, så da i utgangspunktet ikke noe problem om det blir da begravd i gipsen, som da igjen da kan sparkes over etterpå. Grunnen til at vi gjør det på denne måten her, så ved å bruke en vanlig håndoverfres også denne her,
er rett og slett fordi at under dette hullet her, så er det masse gamle, oppbygd vegg, sånn at det er masse sånne sperringer, så de kommer ikke på innsiden av veggen. Normalt sett, i stedet for å frese her, så vil man da kunne lage et hull i bånd her, der nede, tre kabler innvendig, og så ta den igjen her ute. Det som er da i tilfellet her nå, er at det går han fres nedover. Han freste, hvor mye freste du i nå? 6 millimeter. 6-7 millimeter, som er jo perfekt, ja, nemlig. Og så, nå er det selvfølgelig å komme derifra da, og ut da på, og så frese også bortover gulvet her. Da er det selvfølgelig, siden fresen ikke kommer inn, så er det da selvfølgelig å bruke det her med multitool, skjære det sporet, og så kommer det av kameraet inn. En liten ting, ekstra ting som jeg vil at dere skal være observant på, er at hvis du ser også hullet her, i stedet for å sette på det rett holdt, altså gjøre streken 100% rett, så er det meningen med at det faktisk går litt frem og tilbake, at det er litt sånn bølgete, og det gjør at det, da vil kabelen også feste seg mye bedre inn i hullet, før du da sparer. Dette er bare sånn enkel sånn der håndverkertips. Ikke vær for nøye, blir ofte mye bedre resultat. Jeg visste ikke du det. Ok, nå er det kabeltid. Dette her er da en svakstrømskabel. Det er jo 12 volt, så det er ikke noe stress i det hele tatt med denne sprekken. Og så er det da, gi det litt rikelig. Jeg tar liksom og dytter litt ordentlig inn der, og så tar jeg kabelen. Her kan dere se nå, i og med at det ikke er helt rett, så vil det da dette være med på en måte å holde kabelen inntil og klem inn i sporet sitt. Det som er litt viktig bare å tenke på nå, er at det er viktig å presse sparken godt inn i trekken, som rett og slett gjør at den da spiser da kabelen helt i bånd i trekken. Ikke vær redd for å bruke for mye, det jeg alltid ikke gjør, jeg setter sånn medium press på toppen av dette her, og det du vil oppnå er jo da at du vil oppnå en liten topp. Så det er på en måte en liten bulk, kan man si. Det som er, bare la det være, la hele bulken være der, for da når dette krymper litt, altså når sparken trekker seg inn og krymper litt, så vil det da lett også å slipe. Lett sliping, og så et strøk til, og så er det ferdig. Nå skal vi male med noe som heter Marco Polo, og se på dette her. San Marco! Marco Polo maling. Dette her er effektmaling. Her er det masse forskjellige varianter. Det de har gjort her, selvfølgelig, de har startet med aluminiumsmaling som er der, som er en sånn der sølvaktig. Og så har de lagt i farge, fordi at kunden her vil da ha. Se på den her! Dette blir kult. Og så får du gjøre dette her. Dette her er så hengivende, denne malingen her sånn. Jeg er utrolig glad i den. Jeg må bare gi litt reklame her også, for det er rett og slett for at det er Cerelin i Norge som da importerer denne her. Den er fra Italia, så italiensk maling. Og den gir kjempeeffekt. Hvis nå er dette her, veggen her er jo selvfølgelig helt perfekt fra før, men hvis du da har for eksempel en vegg som er litt sånn knudret, eller har litt, som er litt dårlig stand, hiv på litt sånn som dette her, så er det 1, 2, 3, så dette er helt kjempestrøket. Dette her er da det vi kaller da et simple maling. Det er bare rett og slett. Hvis du ser her nå, så har vi tatt en gulvelakkeringspensel som er ganske bred. Vi kuttet den i to, for den kom i to forskjellige deler. Så det ser ikke helt verdens beste ut, men du holder penselen på denne måten her. Okay. Så er det bare å gjøre sånn. Og her er det viktig da å være litt kreativ. Det vi har funnet da, er at hvis du gjør dette på hvit bakgrunn, så er det ofte, hvis du ser bare her, så vil det ha litt hvitt skimt igjennom. Det er litt vanskelig å se kanskje, men etter hvert så vil du kanskje se det. Det gir utrolig fin effekt. Så det vi skal da gjøre, her er det bare å snakke om å få dette på, og det tørker utrolig fort. Så vær litt forsiktig, vær litt nøye. Rett fra start, og en sånn til, så blir det bra.
Og så jo selvfølgelig denne malingen her sånn, den et strøksmaling. Hvis du maler to strøk, så vil du få selvfølgelig da en litt annen effekt igjen da. Men hovedsaken at jeg liker å gå på et strøk. Det gir utrolig god dekk, og pluss at det gir akkurat den effekten som jeg personlig synes helt fantastisk. Så her min favorittmaling. Det nå håper jeg at det blir også deres, for dette her fungerer fantastisk bra. Jeg må også nevne at denne malingen her utrolig drøy. Så her det bare å banke det på. Nå vet jeg at nå skal vi male resten av både tak og vegg her også, så jeg ikke kjempenøye om hvordan man kommer borti, så det kan man alltid fikse på i etterkant. Sånn det å male veggen i full fart. Det blir utrolig fint og solet effekt på, eller vanlig lys og alt sammen. Dette gir utrolig fin effekt. Lykke til med prosjektene, for dette må dere gjøre. Jeg må bokstav på golfbånden, ja. Er vi på nå, eller? Hæ? Er vi på nå? Ja. Nå er jeg på. Lyser rødt, da.